var ute og sprang i Bodømarka, nydelig dag. Og så plutselig skjer det noe uten at jeg har helt kontroll. For plutselig så smeller det i pungen min. Puff! Og jeg jo helt alene. Jeg skjønner faen ikke hva som skjer. Så jeg stopper opp og bare, i helvete, det så foregår. Og så kjenner jeg at det pulserer i taska mi. Og det har ikke skjedd før, men jeg ganske sikker på at det her ikke bra. Sant? Pungen begynner å leve sitt eget liv. Så jeg prøver å sprenge, så kjenner jeg, men det her ikke bra, altså. Så jeg bare vralter meg til bilen min, kjører rett hjem, og så inn i stua, altså, for jeg satt meg ytterst på sofaen, sånn at pungen får bare henge, sånn. Han har det helt greit. Det er ondt, men det er greit. Han henger bare der og pulserer. Så tenker jeg, det her, det er sikkert ikke bra, og det skal ikke jeg gjøre noen ting med. Vil ikke vite hva som skjedde her, i hvert fall. For det ikke noe bra. Det ikke sånn, det kjempebra, eller det betyr flaks. Så jeg setter den der og bare egentlig ventet. Og så kommer kona meg hjem, og hun alltid sånn, hei, jeg var og handlet og koset meg, jeg veldig glad. Så plutselig sier hun sånn, hva det som har skjedd med det? Hva det som har skjedd? Så sier hun, nei, jeg har litt vondt i magen bare. Så hun bare, ja, ok. Og hun fortsatte å prate, og bare handlet, ordnet, styret. Og prate og prate. Så tenker jeg, jeg må bare prøve å komme meg i dusjen. Og bare, ta meg en dusj, så går det sikkert over. Så røyser jeg meg, så kjenner jeg, men salte, det er vondt i magen. Og pungen holdt på å sprenge, så jeg blir skikkelig kvalm. Så sier hun, Ellen, hva er det som har skjedd for noe? Hva er det som har skjedd? Sier hun, nei, jeg har litt vondt i pungen min. Hvor du har vært henne? Første. Hvor du har vært? Sier hun, jeg har vært ute og sprunget. Hvem er lamme? Nei, helt alene. Ja, hva som har skjedd? Jeg vet ikke. Pungen gjør ondt, så hun bare, vi må jo ringe legevakta. Nei, nei, sier jeg, skal ikke noe legevakt. Bare glem det. Ikke snakk om. Jeg går og tar meg en dusj, så finner jeg ut av det her. Så går jeg inn på badet, får av meg joggekleene, og så tenker jeg, å herregud, hjelper meg. Pungen min, han var ned hit. Og svart. Det så ut som en zucchini. Og da ble jeg lei meg. Så tenkte jeg, får prøve å ta en dusj da. Kanskje legge et kaldt glede på han, så ser vi. Improviser, du vet noe, gjør det beste ut av det. Da går døra til badet opp, kjæringen min inn med på telefonen. Erlend, de spør om pungen din er hoven. Hun har egentlig legevakta. Hun driver med skadebegrensning her. Så sier hun, de spør om pungen din er hoven. Så sier jeg, ja, han er litt hoven, ja. De sier det kan være farlig. Det tror faen meg også det kan være. Dette er neppe en bra ting som har skjedd. Så sier de, du må komme en gang. Så tenker jeg, ok, jeg får bare fær. Og jeg har jo ikke noe lyst, men jeg skjønner jo, jeg må jo fær. På med klærne igjen, og sette meg i bilen langt ut på setet. Kjør mot legevakta. Alle vet hvordan legevakta er. Det er jo helt jævlig. Det er jo 9 uker ventetid der. Så er det flis i fingeren. Det er jo helt sykt. Kan fylle ut selvangivelsen mens du sitter her. Så jeg parkerer bilen og går ut. Og det er første gangen jeg blir møtt av en dame i trappa. Hun bare, er det du med den stikkelen? Jeg bare, ja, bare gå rett inn. Forbi alle, rett inn. Det satt folk der med revne armer. Bare gå før meg. Jeg hørte om pungen din. Ingen stress. Skal bare gå her. Jeg overlevde. Og jeg tuslet inn der, ikke sant? Og så kommer jeg inn til denne turnuslegen, og så er det selvfølgelig om en klassevennine. Takk for sist. Så bare, hva som skjedde? Jeg har vondt i pungen. Jeg må se. Så jeg bare, ja, du har jo. Det er en endring, hvertfall. Noe har skjedd. Jeg viser en tredjedel av pungen som sier, du skal på sykehus. Den raskeste diagnostiseringen jeg har fått i mitt liv. Bare du fær bortover, jeg skal si at du kommer. Og da blir jeg sånn, helvete, nå skjønner jeg, det her er alvorlig. Det her er ikke bra. Så jeg kommer meg ut i bilen, og så setter jeg meg i bilen, så tenker jeg, jeg kan også bare kjøre til et busstopp i Ødemarka og dø alene. Jeg har levd lenge nok, jeg har sett ting, jeg har vært med på ting. Så motvillig kjører jeg bortover til sykehuset, og jeg kommer inn i akuttmottaket. Det er akkurat samme greier der. De står og venter. Ja, med pungen, ok. Du skal rett inn her, og inn sånn, og rett inn der. Og så er det et lite venterom på cirka 6 kvadratmeter. Helt blandars. Det er en sånn der vanlig venterom på et sykehus. Og inne på det 6 kvadratmeter store venterommet, så har de sikkert samlet alt øvrig helsepersonell i hele jævla Salten-området. Det var helt jævlig. Og alle stod så sånn på pungen min. Wow. Det er så ikke bra, vet du, altså, det der. Det var faen meg tannteknikere der, det var helt jævlig. Alle så, tok bilder. Hashtag smerte, det var helt jævlig. Ingen pratet med meg. Jeg var sånn, det er etter Ellen, ei, den pungen her kan du. Og da skjer det noe, da kommer det ned. En urolog, han er lege, han har peiling, og han er dansk, han sier sånn, det som har skjedd her, det er at du har hatt en testikkelvridning. Ja, den har tatt en hel runde rundt. Se guttene. Jeg får alltid den fra guttene, for de vet hva det snakker om. For dere damer, se for dere at livmoren deres henger en liten skinnpose mellom benene. Så får dere en brrr, en sånn en, sant?
Og jeg bare sånn, ok, han bare, det kan være farlig. Du har akkurat nå veldig vondt, for du har ikke blod i denne testikkelen din. Han holder på å sprenges, det her kommer ikke til å, altså, vi må operere med en gang, veldig, veldig kjapt. Jeg bare sånn, å, herregud, jeg kan ikke gjøre det. Han bare, ja, men før den tid, det ikke sikkert vi klarer å berge pungen din, kan hende han død. Han sa ikke akkurat det da. Det ville vært svært uprofesjonelt hvis han sa det. Jeg parafraserer, sant? Så gir han meg en bok, så sier han sånn, nei, men før vi går opp, det kan jeg ikke kan berge han, så du må velge ut en protese. Og det er den mest bizarre situasjonen jeg har vært i hele mitt liv. Hvem i faen har reflektert over det? Nei, hva skulle jeg valgt hvis jeg var ute og shoppet etter en ny pungstein en kveld? Hva hadde jeg tatt for noe? Har du en som vibrerer, en med lys? Jeg vet ikke faen. Så jeg sa, dere må bare velge den, for Guds skyld, bare fiks det her nå. Og det går jævlig fort her etter de barberer, og de steriliserer, og de har piler, ikke sant? Høyre og pil, og de tegner. Og nå ligger jeg på en sånn jernseng, og så har jeg fått epidural i ryggen. Jeg føler på mange måter jeg har født, det er sant. Og jeg kjenner ingenting, men jeg er livredd der jeg ligger på den jævla jernsenga. Og så er det en portør bak meg, det er en foran meg, og heisen går opp og sier, ja, vi skal av i femte, vi skal ned gangen, vi skal til høyre, vi skal til høyre. Så springer de ned gangen, så står de til venstre. Du vil vite at de vet forskjellen! I det øyeblikket der! Og vi kommer inn på operasjonsstua, da begynner det å bli, ikke sant? For at de legger sånn grønt glede, så de skjert hold, så kun tissemann stekker opp. Det er veldig rart. Og så setter de opp et sånt lite vegg av samme tøyet, så jeg skal se hva de gjør med tissemannen min, sant? Men det er jo motlys på det her. Det er det mest bizarre skyggeteater jeg har sett i hele mitt jævla liv. Bare saksa og penisa, bare, å Jesus, det her kan ikke jeg være med på! Helt jævlig! Så da sa jeg til dem at dere må gi meg etter deg, og dere må ta meg ut! Det kan ikke jeg være med på! Så sier han enig om sin siste legen, sier, ok, bare slapp av, Erlend, du skal få noe etter propofol. For øvrig var det det som tok livet av Michael Jackson. Hvorfor forteller du meg det her? Så får jeg det, og helvete hva bra det var. Jeg vurderte å vri om med den andre pungsteinen, bare for å få det. Jeg skal ikke lyge. Det var helt nydelig. Og da er jo livet helt perfekt, plutselig. Det begynner jo jeg å prate, og fortelle vitser, ja, pung, og helt der. Så sa han til meg, Erlend, prøv å telle fra 5 til 1 baklengs. Så sa jeg 5, 4, så var jeg borte. Og jævlig snodig, for jeg våkner jo opp på urologisk avdeling, sant? Som den yngste mannen i sykehuset i Bodøs sin historie. Det var jo en snittalder på 275 år der. Og det enda kom folk inn for å se på den pungen min, det var helt sykt. Til og med vaktmesteren var inne og lettet på dyna. Helvete, det der så vondt ut, det. Og jeg var mest lei meg, for jeg tenkte, er pungen min blitt så gammel at han taklet ikke lett jogg en gang? Er det sånn at det her går ikke, det. Og bare spinn rundt. Hva er det som skjer? Han laget pappmasjé plutselig. Jeg brukte å ha spenst i pungen min, det er det jeg sier. Så når legen kom, så sa jeg jo det at du er litt sånn, nei, faen, er han blitt så gammel? Han ba, nei, nei, Erlend, du misforstår. Du skjønner, for det første så er det her veldig vanlig blant menn. Ingen forteller om det. Dette tar de med seg i graven, sant? Det deles ikke. Og dessuten så sier han, det skjer vanligvis med mannfolk eller gutter i 13-14 års alderen. Og jeg ble jævlig glad når han sa det. Jeg har en jævla ung pung, sant? Så det første jeg sa til kjæringen min når jeg kom hjem, sa det er en jævlig god grunn til at jeg er så rask når vi elsker. Du skjønner, pungen min er cirka bare 13-14 år gammel. Tusen hjertelig takk for meg, folkens. Det var veldig hyggelig.